Da går vi tilbake til tema. Hvis det ikke er noen spørsmål. Var det noen som fant på noe lurt i pausen, men noen forklaringsparametre ikke har med? Da går vi videre til det som blir litt heavy, så dere får holde dere litt fast og bite tennene litt sammen. Dette skal dere gjennom. Ja. Og det er mye verre å lese det, kapittel 2 i Mekati, enn å lære det fra forelesningen. Så fra forelesningen så skal dere lære dere godt nok. Skal dere lese det i kapittel 2 i Mekati, så er det ganske tungt å lese. Da går vi til punkt 4, som er greit. Det er å bygge databaser. Tidsserier, det betyr ganske enkelt at vi har utviklingen over tid av variablene, både venstre side variabel og alle høyre side variablene. Så skal vi lage en økonometrisk modell, så skal alle de variablene vi har med i analysen vår, venstre og høyre side variablene, de må da være med i tidsserien som utviklingen over tid. Og den modellen vi skal se på er da en database som går fra årene 1990 til 2005, som er tidsserier fra utviklingen av flytrafikk på flyplassen mellom Åre og Molde. Da er det antallet reisende som er venstresidevariabelen. Og så skal vi velge ulike forklaringsfaktorer, og det er da de tidsseriene som vi må ha som høyresidevariabler, som inntekt og pris og andre variabler som skal være med. Da er det tidsserier, utviklingen i markedet mitt over tid. Tverrsnittsdata, det kan da være ulike flyplasser. Vi ser ikke bare på Molde, men vi ser på alle flyplassene i Norge. Da har vi også tverrsnittsdata. Det kan være mellom ulike fergesamband eller mellom ulike busselskap på et gitt tidspunkt. Da opererer vi med tverrsnittsdata. Så kan vi kombinere tidsserie og tverrsnitt, slik at vi både kan ha utviklingen over tid for mange flyplasser. Da har vi både tidsserie og tverrsnitt. Da har vi en større database som grunnlag for estimeringen vår. Og jo mer data om virkelighetens verden, jo lettere klarer du å lage en relevant modell som er velegnet til å gjøre gode analyser i markedet ditt, prediksjoner. Og det siste kulepunktet, det forteller storyen om at jevnt og trutt i Norge så gjennomføres det reisevaneundersøkelser. Da intervjues individer, enkeltpersoner, om reiseadferd, inntekt, hvor ofte du reiser, hvilket transportmiddel. Da er det den enkelte som er grunnlag for en stor database som bygges opp. Og det er Transportøkonomisk institutt som har hatt ansvar for den databasen, som er grunnlag for mye informasjon til økonomer. Her på huset så bruker vi den databasen til å lage en økonometrisk modell. Da inngår den databasen til å estimere alle de sammenhengene basert på intervjudata, på det å estimere implisitt alle priselastiteter, tidselastiteter, you name it, inntektselastiteter, som gir grunnlag for gode prognoser. Og her på huset så har vi et forskningsprogram på det å videreutvikle de typen modeller som alle gjør bruk av når de skal lage den typen etterspørsel og analyser av
etterspørselen etter ulike transportmidler basert på reisevaneundersøkelsen. Når nasjonal transportplan lages, så brukes den modellen aktivt, og enkeltselskaper kan også gjøre bruk av modellen. Men dere skal slippe den komplekse modellen der, for vi skal lage en mye enklere modell som dere skal kunne håndtere og lære fra. Nå starter vi da på trinn 5. Vi estimerer parametrene. Hva er det nå vi skal gjøre? I kapittel 2 i McCarthy så er da den funksjonen som de starter med på venstre siden, for den er på engelsk, så står det miles, og det betyr passenger miles. Det samme som passasjerkilometer. Det er da lik etterspørsel DT. Er lik en beta 1, så den er på lineær form, pluss beta 2 ganger PT, pluss beta 3 ganger Y, men så føyer den til et restledd epsilon, hvor epsilon betyr feilledd, error term, og ivaretar utelatte variabler samt feil funksjonsform. Så vi har med en tilleggsvariabel som er et ledd som skal håndtere alt det vi ikke klarer å få inn i modellen vår. Hvis det er sånn at ikke alle variablene er med, da kommer de inn i epsilon. Hvis det er sånn at den lineære funksjonsformen er ikke den som er best til å forklare virkeligheten, så kommer den inn i den epsilon. Og hvis vi har mye feil i dataregistreringen, alle data kan ha feil i seg, så kommer den inn i den epsilon. Så epsilon har en nøkkelrolle å spille for å forstå, og det er epsilon som er den som gir oss grunnlag til å forstå hvor god modell vi bygger. Er dere med? Epsilon er da det vi kaller for en random variable. Den varierer tilfeldig. Så forutsetter vi at det feilleddet er normalfordelt rundt gjennomsnittet 0 og har konstant varians. Dette vet dere også litt om fra statistikk. Normalfordelt er den fine kurven som ser ut som en bjelle, og at det har standardavvik, gjennomsnitt av alle epsilonene er 0, og standardavviket det er hvor spiss bjella er. Jo mindre standardavviket er, jo spissere er normalfordelingen, det som ser ut som en bjelle om gjennomsnittet, og jo større standardavviket er, jo flatere og bredere er denne bjella omkring gjennomsnittet. Det kommer vi tilbake til. Det er med i analysen vår, så feilleddet, det statistiske, stokastiske feilleddet, er normalfordelt rundt verdien 0 som gjennomsnitt, med konstant varians. Så flytter vi den epsilon over på venstre siden, ligningen vi begynte med. Da får vi på høyre siden, så får vi miles delta t, etterspørselen målt i passenger miles. Det er den faktisk registrerte etterspørselen, som nå er på høyre siden. Minus, og det som kommer i de minustegnene, det er da modellberegnet etterspørsel. Beta 1 minus beta 2 PT minus beta 3 Y, som da er det samme som er lik miles faktisk registrert minus miles modellberegnet. For med betaene så genererer vi den modellberegnet etterspørselen. Så epsilon er differensen mellom faktisk trafikk og modellberegnet trafikk. Og noe av det vi nå skal legge til grunn er for hver observasjon vi har, så har vi da en observert verdi på epsilon, som vi da kaller epsilon i. Hvis vi har 12 observasjoner, så har vi
E, epsilon E1, epsilon 1, 2, 3, 4, helt opp til epsilon 12. Ja. Og det er da differansen. Hver av disse epsilon er differansen mellom den faktisk observerte markedsbaserte trafikken og den modellberegnede trafikken. Så hver epsilon er da differansen mellom virkelighetens verden og modellen. Så epsilon fanger opp modellens evne til å beskrive virkelighetens verden. Hvis den differansen er null, så betyr det at virkeligheten og modellen er helt lik. Hvis den differansen er stor, så betyr det at det er store avvik mellom virkelighetens observerte trafikk og modellberegnet trafikk. Så går vi til figur 2.1, så ser dere hva det handler om. Nå er vi da i figur 2.1 i læreboka. Da har dere 12 observerte punkter. Ser dere de 12? Det er punktene som er sånne prikker i figuren. Så har jeg forenklet modellen min til at jeg har pris og reise miles på aksene for å ha det i to dimensjoner. Men jeg skal komme tilbake til at det å utvide og ha med flere variabler er ikke noe problem. Sånn at nå har jeg da to variabler, eller en variabel, prisen, og så har jeg miles, trafikken, på den vertikale aksen. Og hvert punkt er nå den observerte virkeligheten, hvordan i 12 observasjoner sammensetningen mellom faktisk pris og antallet reiser med fly i virkelighetens verden er. Går jeg til venstre nær nullpunktet, så ser dere at da er prisen lav. Ser dere? Da har dere tre punkter når dere går rett opp fra lav pris, så har dere tre punkter, en som ligger veldig høyt, som betyr at jo, når prisen er lav, så er trafikken veldig høy. Det er i forhold til læreboka. Men så finner du to andre punkter, som er sånn at når prisen er lav, så er da relativt sett også trafikken relativt lav, ser dere det? De tre punktene som hvis du går langt inn mot null og trekker en prislinje rett opp, så ser dere på den vertikale tre som omtrent ligger på den vertikale, en høyt opp og to relativt langt ned. Det betyr at når det er lav pris, så observerer jeg noen observasjoner som samsvarer med det vi tror på forhånd fra teorien høy trafikk, men så observerer jeg samtidig to som med en lav pris ga relativt lav trafikk. Går jeg tilsvarende langt ut og tar høy pris, da er det langt utover. Og hvis dere går opp da, så ser dere igjen at lengst ute i diagrammet så ligger det igjen to punkter av de 12. Og med høy pris så ser dere at alle de ligger lavere enn de vi fikk med lav pris. Så når prisen var høy, langt ute, så finner vi to som ligger lavere enn da prisen var lav. Det gir oss en liten følelse av at jo, hvis vi nå skal legge inn en lineær funksjon, og en lineær funksjon, det er da den linje som er tegnet. Hvis vi skal prøve å tegne en linje på å velge en etterspørselsfunksjon med utgangspunkt i de kurvene, eller de punktene vi har, det er 12 punkter, så vil du se at skal du gjette på en linje, så lar du den være fallende. For lengst ute, hvor det var dyrt,
så ligger trafikken relativt lavt. Lengst inne, hvor det var billig, så ligger trafikken relativt høyt. Da, hvis du tenker deg at du søker gjennom disse punktene med veldig mange forskjellige linjer, så bare leter du rundt. Og husk at en linje er fullt og helt beskrevet av skjæringspunktet med Mainz-aksen. Det er da beta 1. Og beta 2 er brattheten på kurven. Hvis du bestemmer beta 1, så har du skjæringspunktet med den vertikale aksen. Bestemmer du beta 2, så har du helningen på kurven. Så bestemmer du beta 1 og beta 2, så har du valgt kurven. Det dette handler om, det er å finne den lineære kurven, som passer aller best til de punktene som ligger fra virkelighetens verden. For de 12 punktene som her er plottet opp, det er da tidsserier, 12 år, hvor sammenhengen mellom trafikk og pris er det vi observerer. Så plotter vi det inn i diagrammet, så prøver vi med et uttall av forskjellige linjer å finne den som er aller best. Og de fleste av dere ser med det blotte øyet at den vi har tegnet kanskje er rimelig ok. Hvis du lager en som er horisontal, helt flat, så ville du sagt at det kan umulig være noen god kurve. For da får du ikke med deg det at det synes som de punktene du har til lav pris ligger litt høyere enn de punktene du har til høy pris. Altså de tre ytterste som ligger til høyre fra P1. Ja. De som ligger til høyre fra P1, der hvor prisen er høyest, de ligger alle tre relativt lavt. Så da begynner du med å tegne en kurve som er fallende. Det vi nå skal finne, det er den verdien på beta 1 og beta 2, som er den aller beste, vurdert ut fra virkelighetens verden. Du kan gjøre det med det blotte øyet, tegne den kurven du synes passer best. Sånn som det er tegnet her. Mens det som da heter regresjonsanalyse, det er da helt systematisk å lage en regneteknikk som gjør at datamaskinen hjelper deg å finne den kurven som passer til de 12 punktene aller best. Og det er igjen å tolke som den lineære kurven som passer virkelighetens verden, definert som disse 12 punktene, best mulig. Og da ser dere at miles er lik beta 1 pluss beta 2 ganget med price. Det er da å beskrive en linær funksjon. Ja. Og da skal vi forsøke å finne verdiene på beta 1 og beta 2. Nå går vi da til punkt A. Nei, go back. Går vi da til punkt A. Det er da et av punktene fra virkelighetens verden. I det punktet så har vi registrert pris P1, og antall reiser er da miles 1A. Ja. Da finner dere miles A på den prikka kurven. Så da har dere prisen og trafikken ved den observasjonen som var A. Hvis dere da følger kurven fra A ned til punktet B. Ja. Punktet B er da skjæringspunktet med den linja vi har tegnet. Den linja vi har tegnet er den vi har gjettet på som kanskje er den beste. Og nå skal vi sjekke om det er den aller beste.
avstanden A til B fra dette punktet, fra denne observasjonen i A, det er nettopp den ene epsilon-verdien. For A, det gir nivået på trafikken i virkelighetens verden. B gir nivået på trafikken når du setter den prisen inn i den lineære funksjonen. Da finner du skjæringspunktet. Så den differansen AB er da den ene epsilon-observasjonen. Så da har du én epsilon. Og så skal du lage 12 til, og alle de 12 lager du på samme måten, med at du tegner fra den observerte verdien, så tegner du linjen ned til prislinjen, så får du differansen mellom faktisk observert verdi og linjen. Så da har du 12 tilsvarende linjer som linjen AB. 12 sånne avstander er verdien på alle epsilon dine. Og så kommer det. Jo mindre de epsilon-verdiene er, jo bedre passer kurven til virkelighetens verden. Hvis punktet A hadde ligget på kurven, så ville differansen vært null, for da ville det vært verdien B. Men nå får vi avstanden AB, som betyr at der var avstanden relativt stor. Går vi ned til det aller ytterste punktet, det som ligger lengst til høyre, så ser du at det ligger nesten på kurven. Så da når prisen er aller høyest, så får du en differanse som er liten, for det ligger nesten på kurven. Hvis du går til det nederste punktet, like ved P1, eller nederste, så ser du at hvis vi tegner det opp til linja, så er avstanden ganske stor. Hvis alle disse punktene lå på linja, alle lå nøyaktig på linja, så hadde vi en helt perfekt lineær modell. Da var det sånn at alle residualene, avstandene fra virkelighetens verden til linjen, er null. Og da har vi en helt perfekt prognosemodell. Men da er det også lett å finne kurven. For da, 12 punkter, tegner du den linjen som går gjennom alle 12. Hva er det vi skal gjøre nå? Nå skal vi helt systematisk, for vi kan ikke velge oss virkelighetens verden. Den er sånn som tegnet på denne tavla. I de 12 punktene så har vi sånn som verden ser ut. Så skal vi finne den lineære funksjonen som passer den virkeligheten så godt som mulig. Da velger vi oss det avviket AB. Og så tar vi alle de andre 11, og så summerer vi alle de avvikene. Så summerer vi alle avvikene. Ser du det? Og hvis de avvikene i sum er så små som mulig, så har vi tegnet den kurven som gir så lite avvik fra virkelighetens verden som mulig. Avstandene fra virkeligheten ned til vår modell er så lav vi kan få den, summert over alle 12 observasjoner. Ser du? Men så er det det lille problemet at noen avstander ligger over kurven, og noen ligger under. Da gjør vi det at alle de 12 avstandene, det er alle 12 epsilonene, de kvadrerer vi, og så summerer vi kvadratene av alle avvikene fra virkelighetens verden og ned til modellen vår, og så tar vi kvadratavvik sum, og inni regnemodellen
så trykker vi på en knapp, og så sier vi til maskinen, nå skal du finne verdien på beta 1 og beta 2, som gjør summen av kvadratavvikene så liten som mulig. Når den summen er så liten som mulig, minste kvadraters metode, så har vi søkt igjennom alle mulige lineære kurver, lineære sammenheng som er mulig, så har vi funnet den aller beste som gjør disse epsilon-verdiene kvadrert, summert, så liten som mulig. Det er minste kvadraters metode. Så lett, og dog så vanskelig. Maskinen gjør regnejobben, men dere må skjønne hva dere gjør. Og det som da hentes opp og blir til testen etterpå, det er jo høyere disse avvikene vi sitter med i denne figuren her er, jo mindre robust modell har vi. Jo større blir konfidensintervallet, og jo mindre blir multiple korrelasjonskoeffisient. Så de kvadratavvikene som vi lever med her, eller avvikene som vi lever med her, det er det vi trekker med oss over i analysen, eller det er det som regnemodellen trekker med over i analysen. Og så kverner den igjennom, og så spytter den ut, forteller det at beta 1 er 4,3, beta 2 er 6,8. Simsalabim, basert på de 12 observasjonene, forutsatt en linær modell, testing av sammenhengen mellom miles, passasjerkilometer reist, og pris, så har jeg derved estimert den beste sammenhengen kan få til ut ifra virkelighetens verden. Den lineære funksjonen som dere da jobber med nå i gruppeoppgaven, det er den vi her går inn og estimerer. Og når dere i faglitteraturen leser om elastisitetene fra buss, så er dette den metoden som ligger til grunn for å beregne alle de elastisitetene. At denne minus 0,4 er tuftet på denne typen observasjoner, bruk av minste kvadraters metode for å beregne hva elastisiteten blir. Og så vet dere at når dere har en sånn linje, så går det også an å beregne, som dere da gjør i oppgaven, hva elastisiteten blir når prisene endres fra ett nivå til et annet. Så går vi tilbake til der hvor det var. Inn tilbake. Siste kulepunkt, velge summen av epsilonene, kvadrert så lav som mulig, er minste kvadraters metode. Og så til figurene. Det betyr at dere sitter med 12 sånne linjer, tilsvarende A og B. Dere bare har 12 stykker fra hvert av de 12 punktene ned til linja. Så skal dere da skjønne at å finne den beste linja er å finne den som minimerer kvadratet av summen av alle de linjene som du tegner ned til modellen din. Så søker du da etter den lineære funksjonen som passer best til virkelighetens verden. Neste. Og så er det ikke noe vanskelig i regnemodellen. Den figuren vi hadde, kan vi da lett utvide og bare ta med flere forklaringsfaktorer, og regnemodellen holder orden på det. Da bare putter du inn, så vi skal se etter pausen, at modellen skal holde styr på flere forklaringsvariabler, og så spytter den ut den lineære funksjonen som passer best til virkelighetens verden. Så er det sånn at nå tenker vi oss at vi gjør dette mange ganger.
sentrum. Så har vi S ulike sentrum. Og så får vi da forskjellige estimeteverdier. Så får vi en estimeteverdi for hvert sentrum. Og da får vi en slags spredning av estimeteverdier. Og jo større sentrum S, jo nærmere sann verdi. Og når vi da går igjennom det som er minste kvadraters metode, så er det sånn at den har de gode egenskapene, at den finner frem til da den verdien på beta 1, beta 2, beta 3 og beta 4, you name it, som da gir oss den minste spredningen av estimetverdi av betaene. For til slutt så er det betaene som ligger inne i modellen som skal hjelpe oss til å forklare den sanne verdien. La oss se på to figurer til. Det er da spredningen av disse beta-verdiene våre, som er sånn at hvis vi har i utgangspunktet små kvadratavvik, disse epsilon-verdiene våre er små, så vil vi få en ganske spiss søyle om beta. Beta er nå det vi kaller for den sanne verdi. Så har vi en spredning rundt beta, fordi at ikke alle observasjonene våre lå på linja. Og jo brattere den bjella er, jo mer kan vi stole på modellen vår. Og jo større sample vi har, at hvis vi har mange observasjoner, N3, så får vi en bjelle som er brattere, og da har vi en mer robust modell. Har vi færre observasjoner, så får vi den som viser N1, og da er den mye slakere, og da har vi en mye dårligere modell til bruk av våre prognoser. Så det vi nå tar med oss gjennom hele minste kvadraters metode, det er at disse epsilon-verdiene, de blir med oss over i det å forklare robustheten på beta-parametrene som vi estimerer. Beta 1 og beta 2. Neste. Og jo mindre variansen er av beta-verdiene, jo brattere er den bjella. Så en veldig bratt en, det betyr at variansen er lav. Da har vi en relativt robust modell. Så går vi til neste. Og i dette ligger at parameterverdiene beta er en stokastisk variabel. Vi estimerer beta 1 og beta 2, men vi estimerer et slags gjennomsnitt. Den vi gjetter på som et gjennomsnitt. Men så får vi med oss i analysen hva som er variansen på denne betaen. Og den variansen er avhengig av verdien på disse epsilon som vi begynte med. Ja. Og det er da vi er over i konfidensintervall. Alle skal skjønne hva et konfidensintervall betyr. Parameterverdien beta er det som er den sanne verdien. Det er den vi leter etter.
sannverdi. Vi estimerer en og skal ha den så nær sannverdi som mulig. Men den blir ikke helt sann. For vi ser at disse punktene vi begynte med, alle de punktene ligger ikke på linja vår. Hvis alle lå på linja, så hadde vi funnet beta som den sanne verdien. Men fordi at det er stor spredning, så må vi da vurdere hvor god er den beregnet beta-verdien vår. Og da er det sånn at jo større spredningen er, så jo høyere de linjene var som vi begynte med, avvikende ned til linja vår, jo mindre robust ble modellen vår. Og et 95% konfidensintervall, det er da å ta med seg spredningen rundt de beregnede verdiene, høyden på disse 12 stolpene. Og da er 95% konfidensintervall, det er da det intervallet rundt beta-verdien, sannverdi, som med 95% sannsynlighet dekker den sanne verdien. Altså, det er det intervallet, øvre og nedre, som med 95% sannsynlighet dekker den sanne verdien. Hvis avstandene, de 12 punktene ned til linja, var nesten null, avstandene var veldig små, så blir konfidensintervallet veldig lite, for da har vi nesten sann verdi på den vi har estimert. Hvis avstanden er stor, altså disse stolpene på de epsilonene er høye, da får vi et stort konfidensintervall. 95% konfidensintervall, øvre og nedre, er da stort. Og da er det mindre grunn til å stole på den modellen du bruker når du skal lage prognose. Figur 2.5 viser nå det som er en såkalt T-fordeling. Bare gå til 2.5. Neste. Som viser da det som er forståelsen av konfidensintervallet. 95% konfidensintervallet er da sånn at hvis du har low til venstre og høy til høyre, øvre og nedre. Hvis du da avgrenser den øvre og nedre verdien på beta til den til venstre og den til høyre, og den bjella vår forteller at da har du 95% av observasjonene dine innenfor bjella, så er da definisjonen på konfidensintervall at hvis det intervallet lav og høy er sånn at du med det intervallet dekker med 95% sannsynlighet den sanne verdien på betaene. Jo mindre intervallet er, jo bedre modell har du. Go back. Og da er det sånn at T-fordelingen forteller oss at når vi gjør en beregning av standardavviket som kommer ut i alle sånne analyser, så kommer standardavviket ut. Og standardavviket er da spredningsmål, og det er bestemt av verdien på disse epsilonene, disse avstandene våre. Og jo mindre de verdiene er, jo mindre er standardavviket. Og så er da det å velge et 95% konfidensintervall med gitt antall observasjoner, da viser statistikkboken at hvis du da enkelt bare tar standardavviket, som er spredningen, inneholdende verdiene på alle epsilon,
og gange det med 2,12. Gange standardavviket med 2,12. Og legge det til den estimerte verdien, så finner du øvre og nedre grenser, som er konfidensintervallet, spredningsmålet, som med 95% sannsynlighet dekker den korrekte verdien. Og jo mindre det er, jo bedre modell har du. Jo større det er, jo større problemer har du med brukermodellen. Hvis du går dit hen at du sier at du er ikke fornøyd med 95% konfidensintervall, du vil ha 99%, da øker den faktoren du multipliserer med fra 2,12 og blir litt høyere. Og da blir konfidensintervallet litt større, for da stiller du enda større krav til øvre og nedre grense, for da sier du at det skal ikke være 95% sjanse for at det dekker korrekt verdi, men det skal være 99. Da er jeg nesten skråsikker, og da blir konfidensintervallet litt større. Hvis du da sier at du skal ha 90% konfidensintervall, så blir det multipliseringsleddet litt lavere. Da blir konfidensintervallet litt mindre, så øvre og nedre grense blir da litt mindre, for da stiller du litt lavere krav til sikkerheten i prognosen din. Øvre og nedre er da innenfor 90% konfidensintervall, som betyr at med 90% sannsynlighet så er den estimerte verdien sånn at øvre og nedre med 90% sannsynlighet, konfidensintervall, dekker du den sanne verdien. Så kommer da det dere hører på media, at denne analysen er signifikant. Alle som sier det, sier implisitt at hvis konfidensintervallet ditt er sånn at det ikke dekker verdien null. For hvis det dekker verdien null, så er jo øvre og nedre grense sånn at det inneholder verdien på null sammenheng. Og hvis det da er null sammenheng foran prisleddet, så sier en at elastisiteten er ikke signifikant forskjellig fra null. Er det et lite intervall, og det ikke dekker verdien null, så er språkbruken, da er det signifikant forskjellig fra null. Ja. Så lett. Før pause så tar vi en til. Bare hold dere fast. Den har vi vet nå. Så skal vi bruke modellen til prognoser. Nå har vi en fullstendig modell. Vi har gått gjennom alle de 7 trinnene, og vi har estimert en linær funksjon. Og i en fullstendig modell så bruker vi da modellen til å lage prognosen. For å vite hvor god denne prognosen er, så trenger vi 2 parametre. Den ene heter multipel korrelasjonskoeffisient. Det er en variabel som kommer ut i alle programmer. R i annen, den varierer mellom 0 og 1. Hvis den er 0,99, så litt forenklet, så sier en da at den multiple korrelasjonskoeffisienten er høy, nesten 1. Og litt forenklet så sier en da at R er 0,99, så er variasjonen i alle de variablene jeg har med i modellen i stand til å forklare 99% av variasjonen i trafikken, den avhengige variabelen. Litt banalt, modellen min er så god at 99% av variasjonen er forklart av modellen. Kjempebra! Og hvis den er 0,1, så er det rundt 10% som er forklart av modellen, og da sier du til deg selv, hvis bare 10% er forklart, da må vi lete etter en litt bedre modell. Og når vi da har verdien på konfidensintervall,
og vi har verdien på en multiple korrelasjonskoeffisient, så kan du sitte og vurdere når du skal bruke denne modellen til å lage en prognose. Så kan du sitte og vurdere hvor god den er. Og hvis sjefen din kommer og sier ja, har du nå laget en god modell, så sier du ja. Hvis jeg lager øvre og nedre estimat, så tar jeg det øvre og nedre for konfidensintervall. Så lager jeg øvre og nedre, så går jeg tilbake og sier at hvis øvre er sånn og nedre er sånn, så er det 95% sjans for at det intervallet av prognosen dekker sann verdi. Så da får du et grunnlag til å lage et øvre og et nedre estimat i prognosen din. Så derved reflekterer du godheten med denne statistiske teknikken, som er minste kvadraters metode, for å klare å beregne den typen elastisiteter som dere nå jobber med i forhold til buss, og skal besvare min innlevering, presentasjon, førstkommende mandag. Og så går vi til den siste, studentoppgave 2. Da skal vi sitte sammen etter lunsj, etter pausen. Så skal vi løse det som er studentoppgave 2 i lag, sånn at det slipper å gå ut og gjøre det. Og da skal vi lage en lineær og en log-lærende modell for flytrafikken mellom Åre og Gardermoen. Vi skal drøfte relevante variabler. Så ligger det inne allerede månedsdata fra 1990 til 2005. De er lest inn i et regneark. Og så alle 7 trinnene skal vi gjennom med å lage en lineær modell. Så skal vi drøfte konfidensintervall og multiple korrelasjonskoeffisient i et helt konkret case. Og så skal vi bruke det til å lage en prognose. Da skal vi etter lunsj, du kan bare komme inn, munne ut i, etter pausen, munne ut i det at vi lager da en liten økonometrisk modell i lag, hvor alt det vi har gått gjennom nå, det bruker vi i et praktisk case. Så skal vi finne en priselastisitet for fly, som er akkurat den typen elastisiteter som SAS og Norwegian leter etter med lys og lykter for å finne hvor markedet er prisfølsomt og hvor det er mindre prisfølsomt. Men det er etter pausen, og da ber jeg om, for at vi skal komme igjennom hele røkkelet i dag, at dere kommer inn til 4:50, er det ok? At dere rister løs i litt over 10 minutter, 12,5 minutt, og så kommer vi tilbake, og da er det en demo for åpen scene, og så håper jeg at det virker. Men det får vi se etter lunsj, etter pausen.